Ja, da har det blitt 2025. Nytt år, nye muligheter. Jeg er tilbake på god gamle Bokkøya. Det har vært kjempelite fugl i første timen i dag. Det er hvilken dato? 20. september. Så klokka er liksom 11. Så hva skal man gjøre da? Så lite fugl i lufta, lite fugl på vannet. Mye aktivitet på vannet med krabbefolk og fiskere og diverse. Så vi får bare se litt hvordan den går. Litt ny rigg i år da, med et sikte hvor det er lettere å justere for vind og avstand. Så ja, håper det går an å bli enda mer presis på skudd. Så får vi se. Snakker om sola, der kommer en skarv. Den satt. Se på en skarv som er veldig aktiv rundt den ene øya her. Skal vi se, vi tar den når han kommer rundt odden her. Det var en skarv. Så takk for seg, gutt. Ja, da må vi plukke opp skarven er så vidt. Den er ikke veldig stor. Ja. Klappa sammen. Ikke den største. Moro. Ja, den er så vidt kommet opp her, så kommer det 3 silender her, så nå flytt først. Litt opp. Ja, nå har jeg ikke rekt å rigge meg til der oppe i lia. Så kom det 3 stykker rett på lokkefuglene der borte. Kom rundt odden der. Og så la de seg til og dykka, og det var egentlig ganske greit å ta ut. Det var
var ikke redde. Oi. Jeg satt sånn skarp på skjæret. Satt den nå. Satt den nå. Ja, da satte seg en skarp her på 170 meter. Buken er rett imot. Da skal vi ta oss og justere litt der. Og så skal vi gjøre et forsøk. Ja, det var bom på den skarpen. Jeg synes egentlig jeg hadde bra avtrekk og bra drage på den, egentlig. Men jeg så ikke noen nedslag heller i vannene, så det kan hende at det var et lavt treff da, mellom beina eller noe sånt. Så ja, den seilte ned i vannet og tok til vingen utover her, så får vi prøve igjen. Ja, jeg sitter og setter på en siland som leker seg litt rundt og kan se ut som han er på vei hitover. Det blir spennende. Satt. Ja, nå har det landet akkurat 9 silender midt fjords her, så det blir spennende å se om de kommer så utover. Yes, der ligger den. Ja, jeg har vært ute og plukket opp fyllene her slett. Strøkent. Kom de inn på lokkefuglen her som en skvadron, altså. Så gikk det greit å få tatt ut igjen. Resten flykta. Skjønner godt. Moro. Ja, det har vært ute og plukket opp silene her slett. Det var litt spesielt. De kom jo i formasjon rett mot, og så dro de rett til høyre for meg i ganske høy hastighet. Så jeg slett å følge med både med kamera og med rifla, men den datt jo til slutt da. Spennende situasjon. Moro. Skarv som var jo på skjær her. Der ligger den. Et stykk skarv, altså. Ja, det er en skarv som leker seg rundt småøyene her, så det ser ikke ut som han skal komme seg på land, så vi får se om vi kan ta han i vannet.
Yes, da ble det fin skarv her på slutten av dagen. Nice. Godt vær, fin dag. Oi, kom fram 4 siler. Det var 2 det. Ja, det har vært ute og hentet de 2 silene jeg tar sett her. 2 treff, 1 bom. De la seg rett ved denne holmen her med der hvor skarvblokken ligger, så tumlet rundt i skjæret der, og så fikk jeg tatt det ute. Spennende. Ja, nå satt jeg akkurat 2 grågås faktisk på 170 meter. Det er jo fristende å prøve. Ja, det ble bom på den grågåsa der borte. Jeg valgte å ikke justere noe for vinden, for det er litt sånn snedig drag gjennom sundet her, men det kan se ut som kula fikk seg en sleng på slutten der, altså. Det rot til høyre, så prøver igjen. Oi, kommer det 2 siler der. Ja, da ble det 4 til. Dårlig første treff. Men det gikk ned til slutt. Moro. Ja, da tror jeg det var den siste turen min for i år. Hatt mange fine opplevelser, og fornøyd med rifleoppsettet med nytt scope og i det hele tatt. Og vært mye skarv, rett og slett. Og så har det vært en del siland. Det er ikke så uvanlig. Det er jo sånn det pleier å være her hvor jeg oppholder meg akkurat nå. Prøvd meg litt på lengre avstander. Ikke veldig suksess med det. Trenger vel litt mer øving og vindavlesing og sånne ting som er viktig å huske på. Så da er det vel bare å se frem til neste år og nye muligheter.